Hei, og hjertelig velkommen til IT-avisens lille test av en splitter ny datamus som har lansert fra Logitech. Det er nemlig G-Pro X Superlight. Vi skal ta og pakke den opp, og i tillegg så skal vi ta og teste den litt ut. Så jeg håper dere er spent på det. La oss kjøre i gang. Det første vi ser etter å ha åpnet esken er den nye gamingmusen. Designet virker litt kjent med tanke på de andre gamingmusene i samme serie, men ser vi litt nærmere på den, så er den ikke helt lik. Den er nemlig designet av profesjonelle e-sportutøvere, for denne er bygget for å vinne. Videre i esken kommer det også en ladekabel, trådløs mottaker og klistermerker for å få et bedre grep. Når det kommer til byggkvalitet, så er dette den letteste gamingmusen Logitech har produsert. Med en vekt på ca. 63 gram, eller litt under, så er denne 25% lettere enn de andre i Pro-rekka. Gamingmusen kommer med lightspeed, powerplay, eventuelt vanlig trådløs lading med batterikapasitet på opptil 70 timer, og en Hero-sensor med opptil 25600 dpi. Etter å ha testet denne gamingmusen i Call of Duty Cold War, tusen takk til Activision for å ha sendt oss en Ultimate Edition, så må jeg si at denne gamingmusen overrasker. Jeg har aldri testet en så lett gamingmus før. Jeg er klar over at flere konkurrenter har lette gamingmus, og jeg føler at med hånda på hjertet at det er litt juks å si at jeg liker denne gamingmusen, fordi at dette her er den første typen jeg tester, men jeg digger den. For meg så passer den bra i hånda, men den kunne vært litt større for min del om den skulle sitte som et skudd, men da ville også vekten vært litt grann høyere. Ellers så kommer denne datamusen med de vanlige to knappene på toppen, samt med et musehjul som også fungerer som en knapp, og to andre knapper på venstre side. Når du først skaffer deg en slik gamingmus, så føler i hvert fall jeg at jeg egentlig ikke trenger å gå tilbake til noe annet. Denne passer meg perfekt, og jeg som elsker FPS-spill som Call of Duty, så tror jeg har funnet min favorittmus. Jeg har dessverre ikke fått testet den nok til å finne ulempene med denne gamingmusen her, men det er ikke sikkert at det trenger å være noe heller. Denne vil koste ca. 1600 kroner hos norske forhandlere, og vil ankomme butikkhyllene i desember. Mitt navn er Eivind von Døhlen, og takk for meg.